Ja, det var da onsdag 6. april. Ja, nå ser jeg, nå har de jo grevet hål her og er inn i kulverten fra baksiden. Så du ser nede der, det er jo nede i vannstunnelen, sett bakifra og ut. Og på nyårsbordet er jo som går opp på kulverten er jo oppå der. Og så da ser du de her stagene som ble båret gjennom og injisert fast i fjellet. Så her nå skal de ha vekk disse massene her. Inn over her. Inn til stuffen der inne. Så skal de støype. Støype kulvert fram. Eller bak til stuffen der. Og der skal de begynne med tunnelen framme. Det er en grå dag her på nakken, svartnakken, gullfjordingen. I dag, 6. april. Rått og surt. Men solen holder jo på å bryte igjennom oppi der. Så kan det jo bli en bra dag. Så nede der er det jo jernbanefolk i arbeid. Ikke noe signalanlegg de har for seg, det er ikke peiling. Så de har jo en god del masse som skal vekk her nå da. Så de kan fortsette med støypingen. Men der går jo, så kan vi jo laste det ut om de får der. Det går jo kjapt. Kjører ned på tippen der.